aktuelt. Dette er hovedoppslagene søndag 10. mars. Knivdrama på Blåsenborg i natt. Sentrumsaksjonen mot fyll og vold ga gode resultater i helgen. Og Viking ble nummer 5 på Kypros. Mer om den saken mot slutten av sendingen. En mann i midten av 30-årene ligger på sentralsykehuset med knivskader i ansiktet og på hals. Kuttet kom da han ble overfalt av en utlending ved Blåsenborg bensinstasjon ved 2-tiden i natt. Gjerningsmannen, en utenlandsk statsborger på 35 år, ble kort tid senere arrestert på Våland. Det skal ikke være fare for livet for den knivstukne, og gjerningsmannen vil i dag bli vurdert fengslet. Dette var en skuffelse for politiet da voldskriminalitet i helgene i et prioritert område. Fredag og lørdag kveld hadde Stavanger politikammer skjerpet overvåket i sentrum. Både uniformert og sivilt politi passet på de som gikk i lysløyper. Spesielle steder ble ekstra bevoktet, og som forsøk hadde politiet sperret Breigata og Kirkegaten for biltrafikk. Det sluttet jo noe så trist med denne knivstikken på Blåsen. Men ellers var det rolig helg. Var det mye fyll og slagsmål og åpenvis drikking, urinering og slikt i bilen som i denne helgen? Det var ikke så mye fyll som var graderende i alle fall, men det var en del drikking ute og en del urinering. Hvor mange forelegg har du skrevet ut denne her? I helga ble det skrevet ut 12 forelegg. Og det er jo ikke mye. Nei, det er ikke det, men sammenlignet for eksempel i fjor, så er det ganske mye. Vil politiet skjerpe kontrollen i helgene fremover nå? Vi kommer til å ha ekstra mannskap på jobb i helgene fremover. Hva tror dere dette resulterer? Vil folk bli sinte for å se mye politifolk? Er de glade for å se det? Mitt inntrykk er nå med oss selv at folk er fornøyde med at det er så mye politi ute. Og det vi håper på, det er jo at det skal roe gemyttene når vi ser politiet. Kirkeplass hadde et par tilreisende musikere en ekstra konsert for folk som venter på nattbussen. Og denne type natteliv er vel vi ønsker å se i helgene. Reporter var Bjørn Bringeland. I går ettermiddag var det åpning av Steinerskolens nybygg. Både ordfører og fylkesordfører var til stede for å innvie et bygg som har fått stor oppmerksomhet for sin spesielle arkitektur. Som det eneste Soria Moria slott er det blitt, og flere ledende arkitekter betegner bygget som veldig spennende. Representanter fra skolenes ulandsaksjon kom sent i natt tilbake fra Somaliland, etter at de har vært for å se på hvordan innsamlet midler blir brukt. Det har vært en ganske utrolig reise vi har hatt den siste uka. Vi har fått oppleve utrolig mye. Vi har fått besøke diverse ordførere, ministerer og hatt lengre møte over presidenten i Somaliland. Hvor de ga klart uttrykk for at det arbeidet som er blitt utført med gjenoppreisning av en del skoler, var de veldig trolige for. En av begrunnelsene for å reise ned var for å se at pengene fant veien der de skulle, og gjorde de det? Ja, det tror jeg vi kan si. Abdi Yama Aved, som har vært vår representant der nede, og som har ledet og koordinert gjenoppreisningen, han har utført et enormt arbeid, og han hadde mange gode medhjelpere. Så det som vi fikk se, vi fikk ikke sett alle skolene fordi at kommunikasjonslinjene er veldig dårlige nede. Det tar utrolig lang tid hvis vi skulle ha besøkt alle skolene. Men det vi fikk se, det ga et positivt inntrykk. Og fra de signalene vi fikk fra andre, så var de skolene som der var satt opp, de var tatt imot med glede. På bakgrunn av den informasjonen du har, du nøler ikke med å dra i gang en ny innsamlingsaksjon? Nei, det gjør jeg ikke. Reporter var Hein Seldal. Café Kroken på Kilden har åpnet egen røykavdeling, men i løpet av forrige uke har ingen valgt å sitte i et røykfritt miljø. Café-vert Harriet Fogelstad er ikke røyker, men hun påstår at selv ikke røykerne velger å sitte med de som røyker. Det har ikke vært kommet enda. Hvor mange dager har avdelingen stått? Du, det har stått noen dager, men det var jeg som gikk inn her, men de gikk ut igjen og syntes ikke det var trivelig. Og de satte seg ut i selve kaféen. Og den kaféen du har inn, den var sterkt når du kom og røykfyr sto. Er det noe behagelig miljø for deg å jobbe i som ikke røyker selv? Ja, nå har jeg jobbet på en pøy 20 år, så akkurat meg gjør ingenting. Men jeg synes ikke så mye røyk, for det er gode ventilasjoner, vinduene står opp, og ja, folk gjør som de vil, synes jeg.
Folk på kafé vil gjerne røyke. Det er de som går på kafé og koser seg, så røyker. Og går jeg ut med vinter, så røyker, så sitter jo jeg, men jeg går ikke og setter meg på ikke røyker. Reporter var Bjarne Bringeland. Hele Norges eliten i turn, minus Anita Tomulevski, var i Stavanger for å konkurrere om den forsiktige pokalen. Vi lar Elin Askø fra Stavanger turn være bildet på juniorene som gjorde det veldig bra. Astrid Kleppe, også hun fra Stavanger turn, vant juniorkonkurransen. Sandnes-gutten Tor Einar Refnes var tilbake til 2 års skadeavbrekk. Skaden har ikke satt ham noe tilbake, men han viste likevel at det ikke er så langt igjen til toppen. Refnes sa til kanalen at han er glad det gikk såpass som det gikk. Han endte til slutt på en 4. plass. Flemming Solberg fra Drammen vant døypokalen etter flott oppvisning i sine 6 øvelser. Her i Svingstang, nytt bildene og se hvorfor Solberg er blant landets beste turnere. Tatt i betraktning de baneforholdene Viking har vant til så langt i år, var nok tråd til Kypros fornuftig. Selv om de sportslige resultatene ble i Norge i underkant av forventet. Viking endte på 5. plass i turneringen etter å ha slått Vålerengen i går. Stillingen ble 1-1 etter ordinære tid, og straffesparkkonkurranse måtte til. Denne vant Viking 3-1. Så er det vår i Rogaland. Fredag kom årets første poteter i år i Rennaberg. Og i går og i dag har fotballen rullet på banene rundt omkring. I Vølms vårcup, som i sin tid het Stavanger-mesterskap i fotball, har det hele helgen vært stor aktivitet. Turneringen til den driftige bydelsklubben har i løpet av drøye 10 år vokst å bli en av landets største fotballturneringer etter Storebror Norway Cup. Da ønsker vi hjertelig velkommen tilbake til innsamlingsaksjonen fra sykehuset våre hender for hjertekirurgi i Rogaland. Vi har hatt en pause på velkommen, men vi håper jo at de har det med oss nyhetene, med oss nå etter nyhetene. Og vi skal gå en stund til, et stykke frem mot midnatt. Litt avhengig av hvor stor kø det blir på sentralbordet, og hvor flere er til å ringe i dag på telefonnummer 51523900. Vi får veldig mange rare innspill. Veldig hyggelig innspill. Nå har altså Helge Matsenter. De har gitt 15 fenalår. Vi har bestemt oss for i høsten at de 15 første som ringer inn et bud på minst 1000 kroner, de får hver sitt fenalår. Og Jan Olsson skal sørge for at de kommer frem. Ja, Jan, tidligere i dag så hadde vi kontakt med Kristiansand, og Kristiansand har plukket opp den ideen din om at nå vil de også starte innsamlingsaksjonen igjen i Vest-Agder. Vi sitter her med et kort hvor det står «Kjære Jan, i Vest-Agder, sykehuset våre hender, de har adoptert navnet ditt». Takk er det spesielt for hjelp og støtte. Vi tar opp 21. mars, som vel er nye. Lykke til videre, og takk for ideen. Og her er vloggen som er kommet ekspress fra Kristiansand. Jo, det er veldig gjerne. Gleder. Så dette sprer seg, tydeligvis. Det
Det er gode ideer og det er inntil å hente. Og de skal sammen med det samme Kristiansand og Vest som du holder på med. Du, ikke du da, Aline for å si sånn, det er en svær gjeng bak her, her i Stavanger. Da skal vi over på studio 2. Vi lot Benedikt et stykke før pausen for å se hvordan vi nå kan når det gjelder innsats. Før vi gjør det, Jan Jonsson, ser vi nå et 20-siffer-beløp? Ja, jeg kan starte med nå å se et 20-siffer-beløp. Så vi har passert millionen altså? Vi har passert millionen, og ja, vi er på god vei. Ja, kjempebra. Det synes vi kan klappe for deg, va? Veldig bra. Og da, Benedikt, kan kanskje du fortelle oss hvor vi står i øyeblikk? Har fått med deg alle tallene? Ja, det kan jeg. Vi er oppe i 1.349.030 kroner. Dette betyr at Randaberg har gitt 125.200 kroner. Stavanger er oppe i den høye summen, 445.450 kroner. Sola har gitt 353.850 kroner. Sandnes har gitt 221.480 kroner. Radio 1, Jærradioen, 63.750 kroner. Åtsøy har gitt 18.600 kroner. Rennesøy, 52.800 kroner. Og Stavbuen er oppe i 68.900 kroner. Da har jeg en del meldinger, oppfordringer. Kåre Lye, Rogalandsmeieriet, som det står, gir 500 kroner. Og oppfordrer andre ansatte til å gjøre det samme. Det er flott. Dessuten så har Tangerbua på Sandnes gitt 200 kroner, og de oppfordrer alle andre skaldyrbuer til å gi et løp. Så har Hotline Musikkmarked gitt kroner 2000 og oppfordrer alle andre musikkforretninger til å gjøre det. Og da tror jeg vi skal se hvordan de innsamlede pengene ser ut per innbygger. Vi ser at Kvitsøy er fortsatt helt på topp med 33 kroner og 85 øre per innbygger. Men Randaberg med 15 kroner og 31 øre ligger også bra. Stavanger har samlet inn 4 kroner og 30 øre per innbygger. Sola er også kjempebra, 19 kroner og 91 øre per innbygger. Sandnes har fått inn 4 kroner og 54 øre per innbygger. Radio 1, Jærradioen, 1 kroner og 65 øre. Rennesøy er oppe i 1 kroner og 48 øre. Og Stavanger er oppe i 7 kroner og 9 øre. Og Anders, da på om paneldeltakerne er fornøyd så langt. Jeg tror vi hørte, det gikk et tidspunkt i forsamlingen, da vi hørte at millionen var passert. Du senere kunne bringe det opp nærmere 1 million, eller 1,3 eller synes du sa, så er det klart det er jo et glimrende resultat. Det er nytt formål, hjertekirurgi. Det kan ringe deres bidrag, 51 52 39 00, 51 52 39 00. Ring med en gang, gi det den kommunen som dere bor i. De sitter da enda en liten stund for å ta imot penger. Men vi har Jan Larsen her på første benk. Ja, mens i fjor så røy Kåre Skjegg på andre. Ja, ja. Nå at Jan Larsen har, fra, han har fått en vakker hårrydd. Ja. Du sitter akkurat nå er bekymret for kunstøksjonen. Ja, nå skal jeg ha en liten benk til alle hjemme. Bild nummer 1 er 2 stykker. Første budet på det er nå 500 kroner. Og så har vi bild nummer 2, gutten boken. Det er også 2, og høyeste budet på det er nå 1000 kroner. Og så har vi tegningen fra Sikorafos. Der er det kommet inn kunstbud, som jeg kan ha til der, for 2, det er på 1000 kroner. Og så har vi det andre bildet der først, som heter bildet nummer 3. Det er fra Einar Einarsen. Det høyeste budet der er på 1200 kroner. Det er 2 stykker, så det blir det enten opprekning, hvis ikke enten en lokken, kan Johan ringe og byr over. Og bildet nummer 4, nei nummer 5, det er også av Einar Einarsen, høyeste budet der er på 5000 kroner. Så jeg må si, bare stå på, der er langt frem ennå. Jeg sitter her, Larsen, og tar imot telefoner. Og Strandbu nok, nå må dere se våkne. Ja, der er masse ark her å skrive på, så må bare ringe. Takk til Jan Larsen. Vi må også selvfølgelig takke de kunstnerne som har gitt kunstverkene. Det er vi meget glad for. Vi er også meget glad for de lammene vi har som går på Rennesøy og gjør seg feite. Det er et bud på 1500 kroner på det ene, og det er et bud på 1000 kroner på det andre. Og det går altså an å sikre seg lammestek til høsten ved å bygge opp på disse lammene. Vi går inn i panelet. Vi drar på første benk, og vi går til Trine fra Jæren.
Ja, jeg har fått en oppfordring fra Tony Mæland, og har lyst til å oppfordre alle flytte til Gjæra til å gi det samme som den personen hun har gjort, og det var 200 kroner. Så det er så viktig å fortsette med, for det har ikke vært så mye fra ham denne gang som i fjor, det synes jeg er litt dumt. Men likevel må jeg få kunne slå fast at så langt vi venter spent endelig resultat. Vi er for langt, og for så vidt det vil enda ta en stund før tallene blir ferdige. Vi er ikke ferdige herfra, men erfaringsmessig så er det rett etteraks renn inn, og om vi ikke får det helt ferdige beløpet før vi går av luften her i løpet av kvelden, så vil det altså bli opplyst om det i media for øvrig. Jeg vet ikke om det er andre. Vi går til siste benk, og vi går til Nesøy. Jeg hørte ut her at omtrent ble funksjonert vekk under dem, men det var lammene. Han har altså litt to lamm. Hun ville gjerne ha en stund til. Så det, hun er da ikke pris på. Arne Rapp. Er det ikke fut på noe sånt? Ikke pris på. Arne Rapp. Måste jeg ringte inn og ga 200 kroner, og han oppfordrer alle. Så arbeider på Nordet og gjør det samme. Så ringte Magno Raffi fra Bane og ga 5000 kroner. Han oppfordret andre grossister i grøntbransjen til å gjøre det samme. Det er glimrende. Og vi går på, holder oss på siste benk. Vi skal til Sandnes kommune og til Halvar Lehen, opprinnelig fra Holmagade. Bilbransjen Sandnes slår til. Hegre Hall gir 5000. Sven Kvia, Opel Brura, gir 5000. Og Gabriel Østrott har samlet inn blant ansatte og utkjøl og gir 4000 kroner. Så har jeg en oppfordring, og den er da fra Kari Vedøy som gir 100 kroner. Hun er rengjører, og hun oppfordrer selvfølgelig alle andre kolleger gjør det samme. Alle Lidionum-terapeuter oppfordrer. Sandnes Energi gir 5000. Det er det nærmeste. Vi kommer olje på Sandnes. Det har noe med energi. Så har vi næringsklubb på Hommersand. De gir 5000. Det var så tidligere. Hommersand, de er skikkelig ikke. Og Fokusbank på Sandnes gir 5000. Der vokter bankene. Og så har vi da Tor Johansen på Stangeland, som gir 1000 kroner. Og oppfordrer Torer til å spille med det samme. Og så tipper dere ca. 20000 av dem. Det skal bli en del av hvis de er oppe da. Siste er altså Lady Circles på Sandnes, som er en forening av likesinnede der, har altså en 4500. Og de oppfordrer spesifikt Bryn og Olgo til å gå hen på presis likt. Det er glimrende. Dag og Randaberg går til setting. Leier Randaberg, de får 2000 kroner. Sian Randaberg, de får også 2000 kroner. Det var snakk om oljeselskapet tidligere. Konoko gir 5000, og Amok gir 5000. Andre innenfor oljeindustrien, Holta og Holland, gir også 5000, og det samme gjør Randabergs sveisindustri. Så er det en Anker Olsen som gir 100 kroner, og han utfordrer alle som arbeider med røntgen til å gjøre det samme. Da skal vi gi oss kulturen i vold, eller psykiatrien, holdt det på seg. Den som står, den ene av de som står bak meg, nemlig sykepleier, kommer akkurat fra vakt på psykiatrisk avdeling. Det var akkurat det vi trengte nå. Galler som er blitt hvert. Vi sier til Elin Furubutbotten og Gunnar Gilje med Blueberry Hill. My trail on Blueberry Hill, on Blueberry Hill, and I found you. The moon stood still on Blueberry Hill. I lingered until my dreams came true. Still
mange slags takk til Jon Ørjan Hilje og vi Elin Furubort i Selvbakken i panelet. Du ser optimistisk ut, Lien, eller er du pese? Spøker det, men jeg trodde aldri du skulle komme til meg, skjønner du. Jeg har så mange herlige oppfordringer. Kom igjen! 14-årige Kristine Dahlaker gitt 100 kroner, og alle 14-åringer gitt 100 kroner. Jeg synes folk er så finsomt. Elin Pallestad, de har en 10-seters buss, så de ber at alle som har seter skal gi 100 kroner per sete, uansett bil og buss. Tor Henning Løkne drosjeier for drosjeier om å gi til dette formålet. En bestemor, Solveig Espedal, ber om at de gir 100 kroner til beste barn. Og alle som blir Telenor, oppfordres om å gi til Anne Jo Orre som sier dette. En annen i Stavanger kommune, Ingrid Dahl, gir 200 kroner og får alle i Stavanger kommune om å gi. Og et medlem av Stavanger Travklubb, han gir og får alle hester i Stavanger om å gi. Det er 500 stykker siden. Så har vi Dette Pettersen som gir 200 kroner og oppfordrer av kollega i Broden Seif om å gi det samme. Fredrik Jensen, han er medlem i Hjertelaget og har gitt sitt bidrag og oppfordrer alle i Hjertelaget om å gi. Det er egentlig, Anne. Da... Hvor mange er ut her, Anne? Hvor mange er ut? Det er bare noen svarte tastene, Anne. Og pass ikke på strøm i deg. Jeg vet ikke hvordan det gjelder oss på første benk her, hvis vi kan gå til Sola. Det har vært litt på telefonen hos deg i det aller siste, så jeg ikke har forstått. Ja, jeg vet ikke om de har lagt seg, eller hva som er galt. Det har jo kommet utallige utfordringer her også, fra Sola Røde Kors, blant annet. Har gitt 500 kroner, utfordret alle Røde Kors, bare gir det samme. Og... Ja, men det er glimrende. Mens vi går til siste benk, og vi går bakover til Halva VN, så sitter der og stråler av fryd på Sanne sine vegne. Da ringer en far, og da har du dekket det med seg. Det er Sverre Bjørne, som gir 100 kroner for å oppfordre alle andre farer til å gjøre det. Hvis alle nå tar opp den her, så går det utrolig. Og så har jeg Gille her. Det er lurt turisttegn på det, de med kumlene. De gir altså 5000 kroner, og det svarer ca. 1 kroner per solgt kumla sist torsdag. Så det per kumla? Sist torsdag. Ja, men det er glimrende, det er ganske original. Det er glimrende. Da sørg for at panelet er tatt med sitt av øyeblikket. Vi skal igjen, så skal vi ut i det kulturelle og det lokale. Morten Appel er jo i gang med sitt nye prosjekt Pels. Og derfor skal vi høre Threat Me. Yeah.
pels, og om jeg ikke tar mye feil, så skal de ha konsert på fredag i Folken. Og det er jo et veldig spennende nytt band dette. Vi går tilbake til panelet vårt. Vi samler inn penger til sykehuset i våre hender. 51-52-39-00. Ring og gi ditt bidrag til disse som sitter i panelet her. Og Larsen fra Strand, du har fått ut på bildet. Ja, billett nummer 5 fortsatt i 5000 kroner. Billett nummer 4 har steget 1500 kroner. Billett nummer 3 er steget, ja, der er det 2, så det står 1050. Og billett nummer 2 står på 1400 høyeste budet. På et av de, og så er det en anonyme som har billett nummer 1 høyeste budet, 1500. Ja. Så, står på. Og så går vi dritt igjen. Lise Karlsen fra Stavanger. Ja, det var noen som tok fra meg den liste jeg hadde, men Odd Madsen i alle fall. Jeg bor i samme gass som deg. Per Madsen. Per Madsen var det han heter. Ja. Så litt her fra meg og skrev. Han sa at dere kunne se hva som gav mest i den gaten. Hvem som gir mest i Oskar Mathisens gate? Ja. Ja, det skal bli spennende. Per Madsen eller Anders Bang. Anders. Ja, det skal bli spennende. Ja. Han har vært lenger, så han kan liksom selge i år. Det er noen som har slutt vartene sine ut. Er ikke det slutt? Ja, vi skulle ha sålt den også. Knudsen sitt skjegg, hæ? Der ligger noen kroner der også. Vi går, har du flere oppfordringer, Lilian? Nei, nå er jeg knøyt. Ja, det glemmer du. Du har jo samlet inn veldig mye penger også. Jeg vet ikke om det er andre av paneldeltakerne som jeg vet halva lyst. Han sitter til stadighet og flere beløp som kommer på Sandnes konto. Han har en livsfig oppfordring å komme med. Og det spørsmålet er ikke begynt å selge tekstiler nå, heller. Jo, undernes tid er forbi. Hun gikk i klokka. I klokka var jeg på stress. Georg, du betaler 2 kroner for slipset ditt. Da går vi. Slipset til Georg. Ja, det er slipset. Altså, er du på 2 kroner? Er det salgs? Ja, det er salgs. Er det salgs? Det går an å by opp. Det går an. Enda by opp. Men han må få behovsene på, ja. Ja, ja. Slipset, slipset forhold til Georg står forløpig i 300 kroner. Så nå går det på det ene andre løs her. Vi samler sin penger. Kirurgi, sentralsykehus, Rogaland. En eller annen gang i fremtiden skal vi få det. Vi fortsatte inn løp på 51-52-39-00. Og vi hørte, altså, for en stund siden, at vi hadde passert fantastiske 1,3 millioner. Og det synes jeg er helt enormt, ikke minst tatt i betraktning av at det er nå et nytt tema vi samler inn penger til. Det er ikke kreft denne gangen, ikke kreftbehandling. Men nå er det altså fremtidig hjertekirurgi i Vestfoldsykehuset i Rogaland. En eller annen gang skal vi få til dette. Millioner gjør underverker. Ring en løp på 51-52-39-00. Og så, Sally. Kristine spurte deg, hvorfor ikke du hadde sluppet barten? Ja, det var fordi du trodde du så 10 år yngre ut. Og det er jo sånn smilet. Ja, det var datter og hans, de holder bregelig hverandre hele veien. Jeg vet ikke, jeg er da Knudsen. Du trener aerobik. Jeg er Knudsen og meg har litt, for de seerne som ikke var med oss i fjor, så røyk altså håret til rådmannen i Jennesøy. Så jeg er Einar Knudsen røyk, og mustasjen min er en røyk. Ja, men jeg har høy egg. Han vet ikke jeg, men du slapper. Det var noen som sa at det var mye bare surf. Med andre ord, det er ut på kuttet skjegg. Men hun driver aerobik. Vi vet hvor vi skal. For det er alle som holder på med det de gjør det samme. Det var aerobik med aerobik. Ja, hun sa det vanskelig, du er ikke klar å se. Nei, men det er fint. Vi skal videre. Vi skal ta et tid. Det er kulturelt pustom igjen. Jeg skal lytte til noen av de mange artistene som stiller opp artister med røtter i vårt lokalmiljø. Vi skal slippe til Eir Indrehaug. Tidlig utdrag fra Høysa.
fra Haugtusse. Pengene kommer inn, vi jubler. Vi jubler. Jeg sitter nå med status på kant og avslår litt igjen. Men du har sett tallet, så du... ja. Fordi at vi har fremdeles muligheten 5152-3900. 5152-3900, det er enda noen minutter igjen. Det er noen minutter igjen, så de siste må vel henge seg på. Ring det nummeret. Larsen fra Stensegod. Ja, altså, på billig nummer 4 har kommet opp i 1000 kroner. Ja, det lukker fugl og fisk her. Ja, vi kan jo ta inn i panelet og se om vi kan fiske opp noen som faktisk... ja, da går vi til Solak, han som kan bli slipsløs. Stangeland fra Solak. Ja, jeg har bagebygd med Skjærfeit, som er 10 000 kroner. Jeg har Haugesund Blokk, Kvernevik og Hersjo, 500 kroner. Tannlege Geir Bø, 1000 kroner. Solstad Shipping, Skudesnes, 10 000 kroner. Du nesten har gitt deg kvise de som var nærmere. Dårlig Dimpel med Andreas, 10 000 kroner. Yes. Så har vi Lotebygg, 500 kroner. Norske Skjell kom jo inn med Ole Harald Myklebuss. 10 000 kroner med eget plan. Bøylestad Betong, 1000 kroner. Ellevåg Elektrosil med Per, 500 kroner. Svitun Esperanse, Kåre, Sanne, 1000 kroner. Den. Solen, ja. Liten takk med Sola, sa. Jon Kjore, familie, 100 kroner. Ja. Det er fantastisk. Er det flere kjære som brenner inne akkurat nå for øyeblikket? Vi går med det siste benk og var veien for Sandnes. Sandnes Forening for Hjertesyke har gitt 50 kroner, det synes jeg. Det er glimrende, Sandnes Hjertelungeforening. Og dessuten så er det gildt å konstatere at Mariaboden med personale og bedrift gir 1400 kroner i dagen. Vi takker så hjertelig for det. Det er glimrende. Da tror jeg at vi skal... Vi nærmer oss avrundingen. Ja. La oss bare si en ting mens vi husker den. De som nå ikke har gitt, eller de som har hørt om aksjonen, men som ikke fikk oss i kveld, de kan selvfølgelig følge opp senere. Vi får sikkert bankskjord og sånt når Jørgensen kommer i studio på denne. Men la oss si det med en gang. Aksjonen er ikke ferdig, tvert imot. Vi begynner denne aksjonen. Dette er starten. Dette er den første starten. Vi har passert millionen og vel det. Han Lars Kahn sitter og bare... Også Jan Larsen fra Stanja. Det er altså en av gutta. Så ringer og gjør et tullest til nyavdelingen. Han har fått et nytt liv og nye nyre. Og har det bare helt etter, så han er pensjonist, han gir 100 kroner. Egelig, men jeg vil si takk så mye for det vi gjør. Da tror jeg ikke jeg er kommet så langt at vi skal avsløre totalt alt sånn som det står nå. Og det vil si at det er ca. 10 på 12. Og Benedikte, nå kan du få lov til å avsløre det du har. Ja, nå er vi faktisk kommet over 1,5 million. 1.542.030 kroner. Da kan vi se at Randaberg havnet på 137.100 kroner. Stavanger 591.050 kroner, den høyeste summen. Sola 356.280 kroner. Sanne har fått inn 136.680 kroner. Radio 1, Jærbo 1. Fått inn 5.250 kroner. Kvikk 17.600 kroner. Rennesøy 58.800 kroner. Og Strandby har fått inn 89.300 kroner. Nå er pengesiden endringen forsvant angående hvilke kommune som kom ut. Kvitsøy var gjenslåelig med 30 kroner og 85 øre per innbygger. Ellers Randaberg 16 kroner og 77 øre per innbygger. Stavanger 5 kroner og 71 øre per innbygger. Sola 20 kroner og 4 øre per innbygger. Sandnes 4 kroner og 86 øre per innbygger. Og en Jærradioen 1 kroner og 95 øre. Rennesøy 21 kroner og 70 øre er nest best. Strandbuen 7 kroner og 13 øre. Og da Einar er vinneren klar. Ja, som det heter, vinneren er klar og er klar lenge. Og det blir så... Det er dere som så nå, når det er så søgne, når det er så viktig å se på toppen av TV-appen, det er så søgne å se på vel opp gjennom skjermen, opp gjennom kabinettet. Så legg noe tungt opp, ikke sant? Ja, ja, ja. Bare hold på TV. Så vinneren har vært klar lenge, og vi gir Kvitsøy en skikkelig applaus. Og så må du ta med deg, Kvitsøy, en hjertelig tak fra alle de som står bak aksjonen. Og da har vi kommet så langt at vi er ferdig med å runde av, og da Jan Jonsen, generalen selv, skal du være i auditoriet på vei inn. Jeg tror Jan, vi skulle satt i fra, men jeg tror du kommer bort her, for det at
Du har ikke de folk her. Kom igjen, Lante. Slutt til Jan Larsen igjen. Ja, bare si det. Vi må jo alltid ta denne bildet til auksjonen nå. Og jeg skal gi de som er helt vittig på bildene 5 minutter på seg. Bildet nummer 4 har steget 1800 kroner. Bildet nummer 5 står for 5000. Bildet nummer 1 står i 1500. Bildet nummer 2 står i 1400. Og bildet nummer 3 står i 1050. Takk til Jan Larsen Forstand. Og slipset står i slipsets tog fra Sola, står fremdeles i 400 kroner. Og hvis vi tilbake på siste benk og går til Redesøy, så er det hvis det slipper på gang der også. Ha ha! Bedre. Det er bra, det er allerede slipset 300 etter 500. En som har beholdt slipset på, det er Jan Jonsen. Jeg trodde at med nytt formål, så ville det muligens litt trekt å komme i gang. Jeg hadde i beste fall håp at det så vidt skulle se et syvsifferfall, altså så vidt millionen. Ja, jeg synes det er fantastisk. Vi tenker på de kronene og sykehus våre hender har hatt fra november og til nå, så har vi altså fått inn i overkant av 3 millioner. Og det synes jeg er fantastisk. Ja, det er flott. Og det er på denne aksjonen at vi kommer nå, vi vil sannsynligvis passere 1,6 millioner. Og vi setter ny rekord, i alle fall for Stavanger. Jeg vet ikke hva hun hadde totalt, men det var vel... Godt over 500 000 i alle fall. Ja, jeg tror det var jeg tror det var 690, stemte det. Er det noen som kan korrigere meg på det fra... Skal vi se, vi har her, Stavanger har 591. Ja, 591, og det er... Ja, og det er en ny rekord. Jeg synes dere skal gi en applaus for det. Selvfølgelig så har alle dere andre også gjort et jobb. Og jeg synes også at det klapper for det, så... En ekstra klapp på hele gjengen. Før du er helt av nå, visjonen skal fortsette. Hva kommer til videre nå fremover? Det blir all fortsetter inn mot fremtidig hjerteologi. Og vi kommer til å gå på, som vi har gjort tidligere, for å nå det målet på 10 millioner som har satt oss. Når vi i kveld nesten bare en femte av dette, så sier jeg selv at i løpet av et par år så skal vi dette på plass, i alle fall i kronemakt. At vår myndighet er sentralt, gitt oss lov, det er jo en annen ting, men det er også jobba i her det går til. I løpet av 3 år så har vi en politisk grunn. Ja, jeg håper det, og så optimistisk skal vi være. Og jeg tror sykehuset i Norge, muligens blir det første sykehus i Norge som får hjertekirurgi. Sitter de politiske beslutningene lenger inn enn pengene? Det ser sånn ut. Men vi skal være klar over at det er sentralt dette sitter. Jeg tror Leif Voie har mye rett i det som han sa innledningsvis, at vi har ikke klart å fortelle tydelig nok hvor viktig dette er, og hva slags betydning det har, både for å berge liv, og for å spare penger, og for å spare pasienter for unødig bry. Du, Sally, du har en gave. Ja, jeg må også si bild nummer 4, sikkert til 2000 kroner, så de må skjønne seg nå, det er ikke mange nyttene igjen, Jan. Jan. Du vet at jeg var ikke kjøpte presenter til Adelie i dag og tenkte skulle ikke være brylkren til deg, men vi hadde ikke mer igjen. Så du måtte få den. Men han sa jeg måtte peke over der, for det er kanskje det nærmeste jeg likte ikke. Hjertelig for innsatt, ja, det er en tapp. Det var også etter håret. Etter håret. Det er ikke sikkert det er opp lenge. Da må jeg takke, ja, takke Sally for en glede som hovedverden har vært. Jeg skal være hovedverden og burde ha litt av vår ljus. Jeg skal ha vår ljus. Vi har noen kurser her som er hjertet frem til det panelet. Så hvis noen kan komme frem til. Hvis vi hadde tatt roen til klokken vært, og han sa det på telefonen. Ja, det er ikke for sikkert. Det er akkurat som er sykt. Det er alltid folk som kjører dette. Nå innstår det egentlig bare mens vi lar blomster være takkigelser til panelfakerne våre, og mens bildene bak meg holder på å ramme ned, så gjerne vi nok en gang takk til innbyggerne i disse 8 kommunene, Utsæren, Innpåstandlandet, pluss de andre kommunene. Et fantastisk beløp vi har klart å få inn, over 1,5 millioner kroner. Det har vært litt hett på telefonen. Det er mange som har stått på, også i prisene, nok en gang, som vi gjorde i begynnelsen av sendingen, for å gi en ekstra ros til medstudentene ved Høgskolen Stavanger, som er de som teknisk sørger for at sendingen er en stor, komplisert direkte sending på 3,5, kanskje 4 timer, som har kommet ut på luften. Og all ros til de. Jeg synes det var en kjekk igjen, Lutten. Og det var en du skulle ta med. Det var den riktige sekken. Hvis den kan få lov å gripe inn.
så vil jeg gjerne takke de programlederne som for fjerde år på rad har stått på for sykehuset våre hender. Vi synes dere gjør en fantastisk innsats. Vi har allerede bokt dere inn til neste år. Vi har et problem. Det er Geinar som nå har fått en jobb og skal forsvarlige for Kjell sin informasjon på verdensbasis. Men vi håper at du avsetter søndagen 19. mars står til å hjelpe oss å få i havn. Takk skal du ha. Her har du komst. Og du hjertelig takk skal du ha. Hjertelig takk. Og takk til Jansen som står på, men nå har han i hvert fall olje av håret sitt. Vi skal la grønne forstrykket av Poké gjøre sammen med Svartan og Bjørn Askelsen. Vi takker for oss, som Jan sa, tilbake på oss i samme sted neste år. Vi drar i gang, det finnes alltid et høyere fjell, og det kan være bedre mot deg. Takk for i kveld, velmøte neste år. Thank you.
før vi har satt kvaliteten på hard prøve. Utsatt stille for tøffe skrettstester. Og før vi vet at vi kan gi deg 3 års garanti. Nå når alt klart, det din tur til å teste igjen. Autobahn finner du Villevågsveien om veien. Med kabel-TV Nordkabel er du sikret at alle i familien tror de liker. 24 timer i døgnet bringer CNN deg de siste nyhetene. Ja, du kan faktisk noen tilfeller nyhetene i det de oppstår. Sportsinteressert prøver ikke gå glipp av fine verdenskap, Wimbledon eller noen andre sportsbegivenheter. The Sun's Channel viser fantastiske tegnefilmer, dokumentarer og serier. Barn liker også Discovery Channel. Det gjør eldrene og besteforeldrene også. Denne prisbelønte kanalen har tur- og dokumentarprogrammer fra hele tiden. Du kan også finne kanaler med tyske filmer, nyheter og kulturprogrammer, og Biskop Frans med TV 5. Leier du 4 videofilmer per måned, eller drar kino med 3 andre en gang i måneden, da vil det lønne seg å abonnere på Filmnet eller TV 1000, som sender mer enn 100 filmer per måned. Dersom du ikke har alt det som KTV kan tilby, ring ditt lokale Nordkabelselskap nå! Dokumentar fra ETV. Vi skal nå vise deg den første serie som heter Fra en verden i krig. Nettopp din mening er viktig om akkurat dette programmet. Dersom du liker denne type program, så vil du at du skal slå et kort til oss på telefonen eller sende oss et post. Tidlig 1939, Europa på randen av en konflikt. Adolfs appetitt på meg kaster Europa ut i det som skal være århundrets største katastrofe. Først innfattler det seg med Polen. Og selv om Polens hær er den største i Europa, tar det bare 8 uker, så har norske vernemakt kun fullstendig gått den polske planen. De tyske kallene har lenge planlagt en større aksjon. En aksjon som har kodene Plan Null. Planen innebærer angrepet på Frankrike. Her er hvordan det ble utført, gjennomført og hvordan det er. Nyheten om Polens fall i oktober.